stilt opp. Bare hyggelig. Nå er det mange som lurer på hvilke fløyter skal du på sommer og på vinter. Ja. Hvis du er nybegynner, hva anbefaler du da? Spesielt på sommer, ta sommeren først da. På sommeren så har jeg hatt litt ulike favorittfløyter faktisk, for der er det ganske mange lyder som har fungert bra, men de siste to årene så er det en lyd som har vist seg mest for meg, og det er en sånn lyd av en Skada Roder-kiling. Den kan jeg lage både på en Roder-fløyte som vi bruker i bokjakta, den er litt dyrere, så for dem som da bare har tenkt å lukke det, så kan du også lage samme lyd på en som heter Red River Fox. Legge leppene helt ytterst på for å få tynn nok lyd, og lage en sånn jamlete, skrikende tynn lyd. Og flere ganger har jeg opplevd at jeg har lukket med andre lyder på samme posten, og så har jeg tatt den som en avslutningslyd, og da har det kommet både to og tre rødvalper etter et halvt minutt med den veien der. Og det jeg tror som skjer er at de tror det mora, som kommer med mat til dem. Så for dette i starten, ja, med valpakken blir sånn veldig gammel og veldig god for å fange selv dem. Og da har de fortsatt interessert i det mora kommer med, og da kommer de stormes i full fart inn på den liten. Så med den fløyta så har jeg jo en helt vanlig harefløyte du kan bruke på vinteren. Så du kan bruke både sommer og vinter egentlig. Vinter lurte du opp på? Ja, vinterstid. Da det vinter for meg blir jo sånn fra 1. mars og utover som regel da skaran kommer. I år det jo ikke vært på særlig snø, så det litt annerledes forhold i år, men da det den Dan Thompson PC2 som jo veldig mange har vært borti. Helt perfekt for nybegynnere, for den jeg kaller den for idiotfløyta. Veldig enkel å bruke. Men det også favorittfløyta til de som har drivet lenge, så det ikke noe sånn at den bare enkel og sånn. Den enkel og bra. Holde handa litt foran åpningen her, sånn at det blir litt motsatt på lufta. Blås inn, da får du litt sånn skrapelyd. Hvis du da åpner handa litt foran, kan du også lea fløyta litt opp og ned på leppene for å få en sånn jamlelyd. Så den veldig bra på rev, og veldig bra på skjæret. Skjæret klikker på den lyden der, så hvis du vil prøve det i tillegg, så har du muligheten for det. Det jo, du har en all-around fløyta, hvis du har lyst til å prøve å begynne å lukke, så trenger du en fløyte. Ja. Hvis du skal liksom spare litt penger og ha en fløyte som du kan bruke både sommer og vinter, så kan du jo gjøre det med den Roder-kiling-lyden og harefløyden på Red River Fox, men kanskje enda mer anvendelig med enda flere lyder har du på Twisted Psycho. Her kan du lage hara-skrik hvis du legger leppene helt innpå og blåser med handa, bruker handa foran. Du kan lage en hakkespett-lyd ved å legge de leppene innpå og rulle på tungen når du blåser. Eller du kan legge tennene ned på og få en sånn lyd fra en skada småfugler. Den lyden litt vanskelig, selv om man trener litt på, men det en veldig vanskelig lyd. Så der har du veldig mye fløyte for pengene. Men den vanskeligere å bruke enn de andre? Akkurat den siste lyden vanskeligere enn de andre, men den hara-lyden og den hakkespett-lyden veldig enkle. Så da, du har allikevel to lyder som lette på hotell, og trener du litt, så har du den siste også som veldig effektiv. Men da vet folk hva de skal velge, og du selger alt på nettbutikken, ikke sant? Det har alle fløytene på storfangst.no, eller litt rundt i Norge for å holde kurs og på messer.